andre dag av NRKs sommerleker. Dagens øvelse er høyde. Dette er en øvelse vi har prøvd å få strøket av programmet. Ja, det er det. Det er jeg som skal gjøre den for øvrig. Det er fordi jeg har jobbet mot tyngdekraften hele livet mitt, og regner med at det kan være en fordel også denne gangen. Du har inngått en slags pakt med tyngdekraften. Dere kan få plage meg i alle år, mot at dere lar meg slippe fri en gang. Ja, og det er nå. Vi satser alt på det her i dag. På hvert av de andre lagene så har de tatt ut den høyeste hopperen, mens vi har tatt ut den laveste. Ja, vi har det. Kan hende at det... Men hun var jo voldsomt spenst. Jeg er dritredd. Er du høydeskrekk? Ja, jeg har høydeskrekk. Det verste er liksom når jeg kommer over 1,10, det er da det begynner. Her ligger lista på 1,20, og det er Jon Almås, programleder fra Nytt på Nytt, som skal prøve seg på denne høyden først. Han imponerte i den første øvelsen lengde. Se om han er like god i høyde. Ja, bra teknikk! Bra, Jon! Og over 1,20 på Jon Almås. Men der la meg ned etter hoppet baklengs, i sånn seiersposetur som det heter. Så skalte jeg høyre skulder. Og venstre knokkel bakpå der. Men ellers så går det... Kommer jeg over? Går de opp nå? Hvordan skal læringskurven din være, Atle? Opp! Bratt! Bratt! Bratt, bratt, bratt! Atle Antonsen skal prøve seg på 1,22. Vær så snill, tyngdekraft. Opphev Atles tyngdekraft, vær så snill. Slipp han fri fra tyngdekraften. For en gang skyld. 39 år gamle Atle Antonsen fra Lillehammer, 1,22. Ja! Sats på begge beina, kan dette være lov da? Du bryter alle konvensjoner, og du tjener på deg. Herregud, så bra, mann. Det er utrolig bra. Og hvordan du håner, gjør narra, steina, hoen og alle de der. La oss satse på to bein. Ja, hvem sier det? Hvor kommer det fra? Ja, det fikk ikke vi med oss. Og nye regler. Regler også! Dermed ble hoppet til Atle Antonsen underkjent. Og så Kari Slottsven, hun med høydeskrekken. Lista ligger fortsatt på 1,22. Det er for høyt denne gang for jenta fra Nesodden. Jeg har mer inne hvis ryggen holder nå. For nå sa det sa innryggen det går sikkert fint. Knut veier 45 kilo og har røykebein. Det kan slå veldig bra ut. Så det er skeptisk. Knut Nesbø er sportens representant. Men den tidligere eliteseriespilleren i fotball sklir i tilløpet og greier ikke 1,22. Det var veldig skuffende. Veldig skuffende. Dermed er det bare Nytt på Nytts Jon Almås som har gyldig hopp etter første forsøket. Det blåser litt for Bislett denne dagen, men likevel bra prestasjoner. Her flyttes lista opp til 1,30. Ja, du er fin i gult. Og det er Jon Almås som skal prøve seg først. Går over, også den høyden. Og enda bedre Fosbury flopp-teknikk her. Jeg tror ikke jeg hadde klart så veldig mye mer, faktisk. Når man ser dette i slow motion, så tror jeg man vil se at jeg stryker over lista. Må jo Atle Antonsen satse på ett ben. Og hvis ett av de benene han skal bære den kroppen der, så tror jeg ikke han... Ja, nå går den en millimeter opp, så nå skal han 1,30 og 1,1. Jeg liker det jævla dårlig. Så kommer Atle Antonsen på en litt uvant høyde, 1,30,01. Bra forsøk! Ja da, det er hårfint! Han opphøvde tyngdekraften først oppe, men nå slo tyngdekraften knallhardt tilbake. Du skal bli med bakken. Offer for reglerytteri, rett og slett. Jeg merkte det nå. Ja, hva tenker du om det? Nei, nå tenker jeg at nå blir siste plass. Og så har Kari Slottsven, 44 år gammel, flyttet lista ned til 1,15 for å prøve å sikre Løvebakken poeng. Ja, dessverre, det var nesten det, Kari! Det var hårfint riv på Kari Slottsven, men dessverre Løvebakken blir uten poeng i høyde. Så får vi se om sporten og Knut Nesbø er heldigere, også han har flyttet ned til 1,15. Og han greier det med god margin! Ble oppfordret til å sikre poeng for laget, i stedet for å utfordre Almås. Jeg angrer jo selvfølgelig veldig på det, for jeg tror jeg var... Godt over. Ja, det kan nok ha vært et hopp på rundt 1,30 dette her, men sporten blir altså stående med 1,15 og annen plass i høyde etter Nytt på Nytt. De innførte et regelverk rett etter mitt hopp, fordi jeg var så overraskende bra at de tenkte at han kan jo ikke klare å komme med en sånn høyde. Så han vil innføre et regel mot det. Det er sånn jeg føler det. Det er så gøy å se en sånn sportslig fyr bare gi alt, og selv om det da gikk dårlig i
den andre. Så smalt han til, og det var stort å se. Nå er jeg stolt av han igjen, nå er jeg veldig glad. Han er en ørn. Jon, han er ørnen fra vinneren. Han er vår ørn. Han er, og han er vinneren. Han er vinnerørnen. Vil du ha mer? Dagens seier gir Nytt på Nytt 3 nye poeng, og de overtar dermed ledelsen i sammendraget. Sporten har fått sine 40 poeng, mens Team Antonsen er nummer 2 i sammendraget, til tross for at de ikke fikk poeng i dag. I morgen er det stavsprang.